Hei, alle dere der ute. Det har vært en stund. Det har vært en stund siden jeg har lastet opp en video. Jeg ser også den siste videoen jeg har lastet opp fra en måned siden. Den her, velkommen til min YouTube-kanal. Den som ser sånn her ut. Look at you. Nei, vent. Look at you. Jeg ble veldig fornøyd med den her, altså. Lagde musikken til den også. Det er den siste videoen, og det har vært en måned siden. Hvorfor har ikke jeg lastet opp flere videoer? Vel, jeg gikk jo gjennom covid, som de fleste i verden, så stemmen min har vært helt der nede. Jeg hostet konstant. Jeg har ikke vært sånn skikkelig syk, det har jeg ikke. Men igjen, det var den hosten og den harkingen. Og det er ikke noe jeg har lyst å holde på å drive og livestreame med. Jeg tror ikke det er noen som er interessert i å høre på en fyr som driver og hoste seg ihjel på liksom stream, liksom. Det er ikke noe artig. Hverken å se på eller å gjøre, vil jeg tro. Så det orsker ikke jeg. Heller ikke å lage vlogger eller videoer når du ikke har stemmen din i behold. Det er heller ikke noe artig, for da må du drive og redigere bort hvert host og hark og alt sånt der. Men jeg merker at stemmen min har tatt et steg tilbake i forhold til hva den har vært, tror jeg. Derfor har jeg ikke vært komfortabel med å lage sånn type vlog-videoer eller livestreamer, for den saks skyld. Men den begynner å komme tilbake nå, så det er flott. Videoer fremover. Ok. Min rømmelse. Jeg har spilt alt for mye Elden Ring i det siste. Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg elsker det spillet. Så, hvis du har lyst til å se meg spille Elden Ring her på kanalen, jeg kan begynne på et nytt spill, eller ny karakter, hvis det er noen som er interessert i å se det. Og hvis du vil se det, skriv i kommentatorfeltet. Så kan jeg prøve å lage noen sånn livestream ut av det. Men ja, videoer fremover. Jonas har bilen sin på reparasjon. Når den er klar, når alfaen til Jonas er klar, så skal vi teste de nye mikrofonene som vi har vist på kanalen før. Da skal vi teste de mikrofonene i bilen, og prøve å finne ut av lydnivåer og sånne der ting. Og ta oss en liten kjøretur, så det blir kanskje en video av det. Ellers så var det egentlig planlagt en litt sånn større sponsatur til Nordkapp i år også, sånn som i fjor. Det var min første Nordkapp-tur. Jeg hadde jo aldri vært der. Men det her er tydeligvis en ting som er hvert år. Så årets tur til Nordkapp med det her svære biltreffet og sånt, det er blitt kansellert på grunn av en hendelse som er skjedd. Så de lokale heltene her i Tromsø har funnet ut at de skal ta saken i egne hender og arrangere et mini-rally. Det heter så mye som Mini-rally Lofoten. Og så langt som jeg kan se her nå, på siden her, så er det 7 personer som skal delta. Men det blir sikkert flere. Og da er det altså en tur til Lofoten. Og det tror jeg kommer til å bli så episk. Det kan være det kommer en random livestream nå i påske. Hvem vet? Kanskje jeg fortsetter noen av spillseriene. Jeg kommer ikke til å fortsette enkelte greier på kanalen som jeg har begynt på. 2 sekunder her, skal vi se. Ja, for jeg begynte jo, for jeg tror ikke jeg kommer til å fortsette med gitargreien, for det, nei, det her er jo noe som ikke går i et hattefokk heller, men jeg driver og timelapser noe ut av det her som jeg har plantet. Det har kommet opp, det veks noe ut av det i hvert fall. Vampire Survivor, jeg tror ikke jeg kommer til å fortsette med det igjen. Jeg spilte en del ut av det på min egen tid liksom, men jeg tror ikke jeg kommer til å ta noen flere livestream av det. Eller kanskje. Men kanskje det kommer litt mer sånn her typen. Hey, Lost Crown. Noen som er med på Lost Crown i påsken. Fortsett på det. Jeg husker ikke hvor det var jeg var. Og ikke husker jeg hva det er som skjer neste. Men ja, kanskje det blir en chill og koselig stream. Eller kanskje jeg bare effer det og spiller Elden Ring. Det var det jeg hadde tid til i denne videoen. Tusen takk for at du kom og så på. Tusen takk for at du følger denne kanalen enda. For det om ikke laste opp hver måned også. Tusen takk for at du er med på det her eventyret. Ok. Yes. Vi ses. Ha det.